kai. Da er det altså første tur med den nyinnkjøpte, for så vidt brukte spektralen. Så kanskje hatt setet litt lavere, men det ser bra ut dette her. Dekket er for brei nok. Bedre enn forrige sykkel jeg prøvde på et sted. Ikke ble overmodig nå da. Det er nok gjørme her. Svanen er ganske tørr. Det der, en fot ned her, det får vi tåle. Første inntrykk er veldig bra. Takk Bjørn. Bjørn-Erik, jeg kjøpte sykkelen her. Tørre den her om meg. Det er helt bananas. Sideskrens må tåle. Thank you.
Den tåler det meste, altså. Veldig fornøyd med dekka. Dette er nydelig. Det er liksom ikke så fullt så nøye med veivalget her. Det meste går. Det er en deilig følelse. Det er lov å gjøre feil. Det er lett og fint. Karbonen rammer, vet du. Det er helt vilt. Så her altså, broa borte her nede, jeg har lagt inn en planke, jeg vet ikke, han var litt tvilende, en fotgjenger diskuterte med, kanskje noe annet, men dette her blir god. Ah, ja. Stoppet med bakhjulet, jeg kom ikke opp på planken, men forrige gang var det nesten på trynet. Oi. God å sykle med også. Tråkke med. Oi. Oi, oi. Det er veldig bestått. Rusten mann på ny sykkel. Far for at dette blir første valget foran briseren, kanskje. Vi får se. Åh, tørr i munnen. Oi, oi, oi. Meget bra.